Hjertelig velkommen til Studio Direkte, til en enda en kveld med gode nyheter fra denne kanalen som ikke hverken sover eller slumrer. Og i kveld så har vi skikkelig herlige gjester, og vi skal fokusere på bønn. Ikke bare på bønn, men også på bønnesvar. For du vet at den som ber må tro at han har til, og det tror vi. Men vi må også tro at han lønner den som søker ham. Så i første del skal vi fokusere på bønn og bønneaksjonen. Og så skal vi i neste del skal vi fokusere mest på bønnesvar. Og da kan du jo bare lure på gjestene. Du har kanskje gjettet allerede. I første delen så kommer Bjarte Ystebø og Mark Sartin. Vi er jo inne i denne herlige bønneaksjonen for landet vårt nå. Og Wilhelm Herman Karlsen, som blir gjest i siste del av programmet, han kommer til å dele vitnesbyrd og bønnesvar og veldig mange spennende ting. Så følg med, du kan allerede nå begynne å ringe inn 32 21 13 13, og så er det sms på 22 10. Der kan du komme med ditt bønneemne. Så ikke det lenger bare blir et bønneemne, men at du kan få lov til å få bønnesvar. Og vi skal stå i sammen med deg. Så for du vet, den som ber, det er han som får. Og nå skal vi høre en herlig sang av Gisla Dottir. Thora Gisla Dottir. Og hun synger så fint. Gi meg Jesus. Bare Jesus. Da trenger vi egentlig ikke noe mer ved siden av han. Gi meg Jesus, bare Jesus, så får vi alt det andre i tillegg. Vær så god. Ingen andre er lik deg, Jesus. Hvorfor er ingen andre lik Jesus? Det var bare han som seiret over enhver ondskap, pine og plage. Og ikke nok med det. Det er han som er mektig til å tilgi alle våre synder, for han bar alle våre synder opp på korset. Og der ble han spikret fast til korset med ett offer, en gang for alle. Og det holder faktisk for alle mennesker. Så har du blitt pina med gamle synder, så kan jeg ha en veldig gode nyheter til deg i dag. At faktisk så tok Jesus dine synder med opp på korset. Og det skyldbrevet ditt, det ble tatt med opp på korset. Du må bare se det der og takke for det, så er det ditt. Det er sånn at Gud, han svarer bønn. Og når vi ber, så får vi. Når vi ber, det er da vi får. Gud behandler oss ikke som roboter. Men han spør, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Jeg tenker på mannen som satt langs veien og tigde. Han var blind, og han tigde. Og Jesus visste bedre enn alle at han trengte helbredelse, at han ønska helbredelse, og at det var, altså, Gud, han visste at det var det han ønsket seg. Enda så spør Jesus, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Ser du? Gud behandler oss ikke som roboter. Han ville spørre den blinde som satt langs veien, enda han visste det. Så Jesus visste det, så spør han, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Så sier han, jo, jeg vil at jeg skal få mitt syn. Og nå skal vi lese hele den teksten, for jeg synes den er så gripende. Og det skjedde da han kom nær til Jeriko, at en blind mann satt ved veien og tigget. Da han hørte at mye folk gikk forbi, spurte han hva dette var. De fortalte ham da at Jesus fra Nazaret gikk forbi, og han ropte og sa, Jesus, du Davids sønn, miskunn deg over meg. De som gikk foran ham truet ham at han skulle tie, men han ropte enda mye mer. Du Davids sønn, miskunn deg over meg. Da stanset Jesus, og han bød at de skulle føre den blinde til ham. Og da han var nær kommet, spurte han, hva vil du jeg skal gjøre for deg, Herre, at jeg må få mitt syn? Jesus sa, bli seende, din tro har frelst deg. Jesus, han svarte på dette inderlige ropet, denne hjertebønnen. Jesus, du Davids sønn, miskunn deg
over meg. Jeg kan tenke meg at denne blinde tiggeren hadde ropt på veldig mange mennesker før. Kan du ikke hjelpe meg? Og kanskje noen hadde gitt den noen slanter, og noen hadde hjulpet han litt også, med det ene eller det andre. Og jeg tenker på alt det vi mennesker kan på en måte hjelpe hverandre med. Det er kortvarig. Det er bare litt, og så er det liksom på en måte over. Men det Jesus gir oss, det er av evig karakter. Det er av evig verdi. Og når mannen løftet sitt bønnebehov og sitt begjær opp på et annet nivå, at han slutta jo ikke bare rope på mennesker, men at han ropte på Jesus, du Davids sønn, miskunn deg over meg. Da løftet han sin bønn opp til Faderen, for du vet at vi har adgang innenfor Faderen i Jesu navn. Og han ble herlig helbredet. Jeg tenkte på, kanskje du ser på i kveld, kanskje du har ropt på mennesker, du har vært hos psykologer, du har vært hos leger, du har vært hos mange venner, og du har prøvd å få hjelp for dine behov, kanskje både psykisk og fysisk, og det er en kortvarig lindring, og så er det like galt igjen. Men i kveld skal ikke du også begynne å påkalle Jesus, du Davids sønn, miskunn deg over meg. Da skal du få oppleve at hans hånd er ikke for kort til å frelse. Hans øre er ikke tunghørt, så det ikke hører din bønn. Men din bønn, det blir løftet opp til han som sitter ved kraftens høyre hånd, og som er mektig til å helbrede et menneske, både til ånd, til sjel og til kropp. Ja, Jesus, han gjorde det. Et helt menneske friskt. Når vi lever med Jesus og lever i bønn, da er det at vi kommer inn i ferdiglagte gjerninger. Og da er det noe som er veldig stort. At da er det ikke bare at vi kan få bønnesvar, men vi kan være et bønnesvar. Og før jeg gikk i studio i dag, så ble jeg minnet på bestefar. Han lå faktisk for døden og var oppgitt av alle mennesker. Og han ble lagt inn på et rom der, så han tenkte, ja, det er det siste natta han lever. Den natta så kom det en sykepleier. Hun kom drevet av den hellige ånd. Og kommer inn i rommet og sier, Filtvedt, du skal ikke dø, men du skal leve og forkynne Herrens gjerninger. Bestefar, han levde til han var nesten 90 år, og da hadde han fullført sitt løp. Og han lærte en hel stor slekt å gå bønnens vei, og mange av hans etterkommere ble Herrens tjenere. Om du har ventet og bedt og ikke fått svar, så kanskje det er din kveld i kveld. Rop på Jesus Messias. Han vil høre, og han vil svare din bønn. Gud velsigne deg. Healing rain. Det er det vi venter på. Skal komme over vårt land. Og nå er vi allerede andre dagen på en veldig bra bønnaksjon som går over landet vårt. Det er bønn for alle. Og kunne det være noe bedre navn? For Jesus, han vil jo at alle skal komme. Og at det blir hans navn nevnt over alle mennesker i dette landet. Det har det vært gjort nå i 5 år. Men nå er det kommet inn i en annen fase. Det skal vi snakke om. Da må jeg bare si hjertelig velkommen til Bjarte Ystebø, Mark Sartin. En stor glede å ha dere her i kveld. Kjekt å være her. Og når jeg tenkte på dette, tenkte jeg på det guddommelige det er. Det med å unnfange en visjon. Og også gi den videre. I thought about the divine nature of having a vision and then passing it on. So you had the vision. Yeah, that's a powerful concept because, you know, God trusts us with divine ideas. Det er et sterkt konsept, fordi at Gud betror oss guddommelige ideer. Moses had a divine idea that we identify him by that divine idea. Moses hadde en sånn guddommelig idé, og det er det vi kjenner han for. You know, and divine ideas are big. De er store. And they encompass a lot of people in the body of Christ. Og de involverer gjerne mange mennesker i Guds legeme. And this was a divine idea.
Og dette var en sånn guddommelig idé. You know, divine idea is bigger than the man that gets it. Og en sånn guddommelig idé, de er mye større enn den personen som får de. So the focus is the divine idea, not the man. Og fokuset er at Guds idé. Fantastisk. Fokuset, det er Guds idé. Og jeg synes det er fantastisk at du har lagt dette på Bjartes skuldre. She says it's amazing that you put this on Bjarte's shoulders. Well, you know, you have broad shoulders and they work really well. Han sier at det er brede skuldre, så det går veldig bra. Han valgte deg med Omu. Ja, vi har jo hatt en relasjon, så vi møttes jo på forunderlig vis. Vi har jo snakket om det hele ganger. Det er sikkert mange som har hørt historien, men det hadde seg sånn at vi reiser masse til Florida, for vi drar på ferie der, elsker å være der. Og så er vi på et fast sted, og vi vil gå på møter da, når vi er i Amerika og sånn. Vi er der jo gjerne i flere uker i strekk. Så da fant vi den nærmeste menigheten til det stedet som vi er på, og det var Mark sin. Så sånn ble vi kjent. Og så snakket vi om det at han burde komme til Norge, og så etter hvert så kom relasjonen og kallet til Norge og denne visjonen. Og nå sitter vi her noen år etterpå og har egentlig vært med på noe helt fantastisk med denne bønneaksjonen. Vi tror jo det at Gud kalte oss til det, ikke fordi at vi skulle ha enda en aktivitet å gjøre på, men fordi at han virkelig vil gjøre noe gjennomgripende i landet vårt, og da må det bønn til. Historien er full av vekkelser og store ting, men det er alltid bønn som går forut for de store tingene som Gud gjør. Så vi tror jo at vi ikke har sett virkningen av dette i det hele tatt, at det ligger foran oss, og at Gud skal gjøre noe stort. Det at gjennom 5 år har vært nevnt hvert Jesu navn over hvert eneste menneske i Norge, det er veldig sterkt. Det er det. Det betyr jo det at når du går på gaten og ser noen, så kan du vite det at de har vært bedt for ved navn mange ganger. Når du er på butikken eller er på fotballcup med barn og barnebarn og sånn, alle de menneskene du ser rundt deg, de er det noen som har bedt for. Og det tror jeg aldri vært gjort før i noen nasjon. Og så kommer vi til et punkt som vi har snakket litt om i det siste, at den norske personvernlovgivningen er ganske streng. Og det er vi egentlig glad for. Vi vil jo det at vi skal være god beskyttelse for personvernet vårt. Men det slo sånn ut for oss da at vi var nødt til å legge om dette her. Og så er det sånn at av og til så velger man endring fordi man ønsker det, og av og til så kommer endringen utenfra. Begge tilfeller så kan det være Gud som leder, og det tror vi det har vært her. Så nå har vi lagt om dette her, og ber nå for bønneemner i stedet for. Og så sitter folk med listene sine hjemme, de har jo de fra tidligere, så vi vil jo at folk skal fortsette å be. Men vi har lagt om virksomheten fra nå av, og ber jo nå gjennom denne bønnekalenderen som vi sikkert skal snakke om da. Det er jo fantastisk å løfte det opp på et nytt nivå, ikke bare enkeltpersoner, men jeg har finnet fram, her står det, bønnekalenderen. Da må vi jo se den da. Se, her er uke 1, og så dag 2. Ja. Og her står det evangelistene. Ja. Og det passer jo kjempefint i dag, for vi har jo en sånn kruttevangelist her ute som skal på etterpå. Han har jo holdt på prekt i 40 år. Ja. Og så skal vi jo be for stortingspresidenten og trygghet fra farer. Ja. Det er fantastisk. Og jeg tenker på å løfte våre bønneemner opp, også bort fra seg selv og over i den store sammenhengen. Og det er jo bibelsk. Jeg tenker på å be for de som er i høy verdighet. Det er helt klart bibelsk. Og så skjer det noe med oss også når vi ber på den måten. Fordi at, hva kan jeg gjøre for stortingspresidenten? Sannsynligvis ingenting, men Gud kan. Og når vi vender oss til han, så får vi også, så gjør det noe med vår avhengighet av Gud. Og vi tror jo at han svarer på disse bønnene som vi ber. Og så er det jo sånn at, nå har jo vi sendinger på Facebook. La meg bare nevne det når jeg først sitter her. Hver dag klokken 17.30 i hele oktober, så kan man se oss direkte. Og vi har en halvtime der vi har liten undervisning, og så ber vi da i ca. 20 minutter for dagens bønneemner. Akkurat sånn som vi vil at folk skal be hjemme i stuen. Og så har vi da valgt oss ut 3 bønneemner hver kveld. Et fra Guds folk, eller fra menigheten, et fra samfunnet, og et tredje da i en litt sånn bredt sammensatt kategori. Så i går ba vi for pastorene i landet vårt, og så ba vi for Erna Solberg, statsministeren vår. Og så ba vi om vekkelse for nye landsmenn. Og i dag så er altså evangelistene, og så er det stortingspresidenten, og så er det trygghet for farer. Og alle de tingene er jo
ting som vi tror at Gud virkelig vil gripe inn og hjelpe. Vi ser jo det at for eksempel der er for få evangelister i landet vårt. Vi tror jo at det er en viktig tjeneste i Guds rike. Så vi har bedt om det i dag, at Gud skal vekke opp nye evangelister, og at de som er der, som allerede er i tjeneste, skal bli velsignet, og at menighetene skal være rause med dem og ta imot dem, og at de skal få gjennomslag og resultater, alt det som vi virkelig håper. Og jeg kan høre et amen fra evangelistene der ute, for dette lengter jo de etter. Jeg kjenner jo mange evangelister. Dette har startet. Ja. Og så stortingspresidenten, det er klart at hun har en seremoniell rolle i Norge. Men hun er nest etter kongen i konstitusjonen vår. Hun har ansvar for det som foregår i selve kjernen i demokratiet, i Stortinget vårt, der store og små beslutninger tas. I 1884 så sa de at det skulle være all makt i denne sal. Hun er president der all makt i kongeriket vårt ligger. Regjeringen utgår fra det, og så videre. Og så er det dette med at vi ber om trygghet for landet vårt, trygghet for grensene våre, trygghet mot terror, folk som har onde hensikter og så videre. Så alle de tingene er sterke, og sånn er det da hver eneste dag nye bønnemner. Veldig sterkt. Mark, hva tenker du om samdrektig bønn? What do you think about prayer in unity, coming together in prayer? I think we underestimate the power of it. Jeg tror vi undervurderer kraften i det. There is we have biblical examples that are powerful examples. Vi har sterke bibelske eksempler på det. And I really do think that we underestimate probably both the capabilities, the capacities of our personal prayer life to change things. Jeg tror vi undervurderer både virkningen av vårt personlige bønneliv til å skape forandring, but also the corporate. And the corporate comes to me, and this one of the keys is the idea of agreement. Og det andre er jo selvfølgelig når vi ber sammen, og det er denne tanken om å være enige om noe og gå sammen om noe. You know, Matthew 18:18-19. I Matteus 18:18-19. Jesus gives us this promise about the prayer of agreement. Så sier Jesus, lover han oss noe om dette med å be samdrektig. Says, if any two or more of you agree is touching anything in my name. Der sier han at hvis to eller tre er enige om noe i mitt navn, he says a very interesting thing. He says, I will send my father to do it. Så sier han at jeg vil sende min far til å gjøre det. It's an unusual thing, because we expect that he would say, well, I will do it, but he says, I will send my father to do it. Men vi forventer jo at han skal gjøre det selv, men han sier, jeg sender min far til å gjøre det. And it's entirely based on the idea of agreement. Well, it takes more than one to agree. Det bygger på dette med at vi er enige og vi går sammen, og det kreves jo mer enn en for å bli enige. So when I think of the multiplied power of having thousands, literally thousands of people across Norway who are in agreement praying on the same days, many times the same hours about the same issues, we can see the hand of God move. Da tenker jeg på det at det er bokstavelig talt tusenvis som ber sammen i disse dagene i november. Jeg tror vi kan bevege Guds hånd på den måten. And we have Jesus' own words on that. Vi har Jesu eget ord på det. Dette er fantastisk. Vi kan bevege Guds hånd, sier du. Tenk når Gud bevegte lillefingeren, så forandret hele Egypt seg, og det ble fluer i Egypt. Yeah, when God moved his little finger, his pinky, then hva skjer når han beveger hele Egypt? Sin hånd? That's right. Yeah. Kraftens høyre hånd. Yeah. Og i bønn så beveger vi Guds hånd. Det er helt fantastisk. For noen år siden så var det et arrangement på Moster, og der var også Solveig Leithau. You know, one of the ways that I think about this, if I could say, is that the enemy lies to us. En ting som jeg gjerne vil si, det er at fienden lyger til oss. Yeah. What's one of the biggest lies he tells us about prayer? Og hva er en av de største løgnene han forteller om i denne bønnen? He says, your prayers don't count. Han sier at dine bønner teller ikke. You don't have power with God. Du har ikke kraft med Gud. But the opposite is true. Men det er det motsatte som er sant. Akkurat. Det var Solveig Leithau som sang fra scena der på Moster. Og jeg fant fram den sangen, «Jeg ber for Norge». Vær så god. Mange små kvinner har født fram store menn, men de var jo også små en gang, men har vokst opp til å bli Guds menn og Guds kvinner i tiden. Og da tenker jeg på Mark, bestemor
Radhi, jeg vet at hun hadde en helt spesiell påvirkning på ditt liv. Kan ikke du dele litt? Share about the special influence that your grandmother had on your life. Wow. Life-changing. Livsforvandlende. I was a teenager, young teenager. Jeg var ung tenåring. I loved going to my grandparents' home. Elsket å dra til mine besteforeldre. At this particular time, they lived on a farm. På den tiden så bodde de på en gård. Had a two-story farmhouse. Hadde et gårdshus med to etasjer. My grandparents had a bedroom downstairs. Mine besteforeldre hadde soverom i første etasje. And directly above their bedroom was another bedroom. Og like over deres soverom så var det et annet soverom. I would sleep in that bedroom. Og det var der jeg sov. Because. Fordi. I could hear my grandmother praying in the morning. Da kunne jeg høre på bestemoren hun ba om morgenen. My grandmother would get up very early in the morning. Hun sto opp veldig tidlig. And she would spend about the first 3 hours of the day in prayer. Og de første tre timene av dagen brukte hun i bønn. And that really impacted me. But one of the things she did. Og det gjorde veldig inntrykk på meg. Og en av de tingene hun gjorde. She prayed for everyone in the family by name. Hun ba for alle i familien ved navn. And I knew that every morning. Og jeg visste det at hver morgen. I was going to hear my name. Så kom det tidspunkt der mitt navn. Raised in prayer by my grandmother. Som ble løftet opp i bønn av min bestemor. And I slept in that. I chose to sleep in that bedroom. Jeg ba om å få sove på det soverommet. So I could hear my grandmother pray for me. Så jeg kunne høre min bestemor be for meg. I did that for a long time. Jeg gjorde det lenge. And I watched, learned, and listened to her prayer life. Jeg så på, jeg lyttet og jeg lærte fra hennes bønneliv. I was very impacted by that. Det gjorde et veldig inntrykk på meg. And so when the Lord gave me the dreams about praying for Norway. Så når Herren gav meg disse drømmene om å be for Norge. He reminded me of my experience with my grandmother. Så minnet han meg også om min opplevelse med min bestemor. He said, Mark, do you remember how important it was for you to hear your name as your grandmother would pray for you? Så sa han, husker du hvor viktig det var for deg å høre ditt navn når bestemor ba? Of course, well, yeah, it was very big to me. Og det var veldig stort for meg. And the Lord said, I have no one who's calling the names of Norwegians. Og så sa Gud til meg at det er mange nordmenn som ingen nevner navnet for i bønn. Vil du gjøre noe med dette? I said, if you'll show me how. Og så sa jeg til Gud, hvis du kan vise meg hvordan, så skal jeg gjøre det. And there followed that a series of dreams, three dreams. Og etter det så fulgte det tre drømmer. They were in great detail. Og de var veldig detaljerte. And some weeks later, I came to Norway. Og noen uker senere så kom jeg til Norge. And I shared that those dreams with Bjarte. Og så delte jeg disse drømmene med Bjarte. And the first thing he asked me. Og det første han spurte meg om det var. What I had eaten before I dreamed. Hva jeg hadde spist før jeg drømte det. It was a joke between us. Det var en morsomhet mellom oss. Because there was another time that he had been asking me to come. For det var en annen gang der jeg hadde Bjarte spurt om jeg kunne komme. So we had this experience between us. Så vi hadde denne felles opplevelsen. He said, would you at least pray about it? I said, I would. And that prayer changed my life. So after I shared it with him, it was like overwhelming. It was a big thing. It was very overwhelming. And I said, I used the very same thing that he used on me. I said, well, would you at least pray about it? He said, I'll do that. And the next evening, I believe it was the next evening, we were making our way to a speaking engagement. Vi skulle ut og ha et møte. And we were talking about the dreams and the prayer. Vi snakket om drømmene og om bønn. And about to enter into a roundabout. Vi skulle inn i en rundkjøring. And he said, let's do it, let's go for it. Og så sa han, vi gjør det. Let's see where this is going. Så ser vi hvor dette ender. As I remember that place in the car. Jeg husker hvor vi var når vi var der. I think I could find it again. Jeg kunne sikkert funnet det igjen. When we said, let's see where this is going. Når vi sa at vi gjør dette her og ser hvor det bærer hen. So, you know, I was thinking, Bjarte is the first person I trusted with this. Bjarte var den første som jeg betrodde dette til. And he's been very trustworthy. Og han har vært å stole på. And in the same way, we're trusting you
everyone who's watching. Och på samma måte så betror vi dere som ser på. Just like I entrusted Bjarte. Akkurat som jeg betrodde dette Bjarte. And you can share this vision with someone just like I shared it with him. Och du kan dela denne visionen med någon akkurat som jag delte det med han. You can take it personally just like we did. Du kan ta det personligt akkurat som vi gjorde. And you can share it with someone and ask them to take it personally just like I asked Bjarte. Du kan dela med någon och be dem om att göra något med oss personligt. And the fact is that prayer for all would not exist if it was not for the faithful way that Bjarte stewards the vision that I shared with him that day. Bønn for alle hadde ikke skjedd hvis ikke det var for trofastheten I forvaltningen av denne visjonen. The biggest things we do in the kingdom, we do not do alone. De største tingene vi gjør I Guds rike, gjør vi ikke alene. We do them as a team with each other. Vi gjør det som et lag, sammen med hverandre. If we've got to get all the credit, if we've got to do it by ourselves, hvis vi skal få æren og vi skal gjøre det selv, then we're going to be We're going to do small things for God. Så det små ting vi får gjort for Gud. But if we can be willing to be a part of a team, men hvis vi villige til å være på et lag, then we can see God do big things. Da kan vi se Gud gjøre store ting. Guddommelige prinsipper. Divine principles. Yes. Gud han sa jo til og med la oss skape. God even said let us create. Yes, he did. Han gjorde det. Så han lærte oss enhet. Det var teamet med en gang, og da kom den hellige ånd I virksomhet. He taught us about to teamwork. I fullkommen the Holy enhet. Spirit was og den hellige ånd begynte å virke. And the Holy Spirit started working. Amen. Jeg tenker på at nå blir vi enige så mange om å be akkurat de samme tingene hver eneste dag. Ja. Så vi kan virkelig være forventningsfulle. Ja, vi kan virkelig det. Og det er jo noe med det man gjør sammen. Vi jo et dugnadsfolk I Norge. Og vi vet jo det at når en skal gjøre alt, så blir lite gjort. Men hvis vi gjør noe sammen som et lag, så blir resultatene mye større. Og sånn det med dette her, og jeg tror virkelig på det vi snakket om I sted, at når vi går sammen, så multipliserer vi også vår kraft og vårt gjennomslag I bønn. Og dette den største bønneaksjonen som har vært I Norges historie. Altså, det har aldri vært noe I nærheten av det. Det har vært bønnearbeid som har kanskje nærmet seg 3000 medlemmer og sånn. Men med dette her å ha en aksjon år etter år med så mange, og nå har vi jo fortsatt de 5000, men vi når jo mange fler gjennom Facebook og gjennom avisen og den type ting, for nå har vi jo senket terskelen litt for å være med. Så vi tror jo at vi kan være 10.000 før dette omme. Og da begynner det virkelig å bli noe som har enorm innflytelse over landet vårt. Da fikk jeg lyst til å si det ordet som kom inn I meg nå, og barnet vokste. Ja. Ja, men det noe med det. Så, og han sa jo det akkurat nå. En guddommelig visdom, en guddommelig visjon som unnfanget, den vokser. Ja, og han sa jo noe med det at vi visste ikke hvor dette skulle ende når vi startet. Og sånn det jo. Og vi vet fortsatt enda ikke hvor dette bærer hen. Kanskje dette kan bli noe som hele Kristi kropp I Norge kan stille seg bak. Vi bygger stein på stein, og vi jobber med dette her, og vi foredler det, og sånn har vi fått tilbakemeldinger på den listen at du må ikke glemme den, du må ikke glemme den, og så gjør vi det litt bedre neste gang, og så bygger vi noe her som vi tror at alle kan slutte seg til, og som kan bli en stor nasjonal, enda større nasjonal bønnedugnad. Selv om det den største, så kan den bli mye større hvis vi fortsetter å vokse. For jeg tenker det med, det akkurat som en fødsel. Når det skal fødes, Da blir det en ekstra kraft mot slutten. Det liksom, det må på et nytt nivå av styrke. Og jeg tenker på, sånn det. Jeg tenker på når vi da forenes I bønn, så kan denne aksjonen da, bønn jo ikke en aksjon, men likevel så trenger vi sånne aksjoner for å intensivere, så det kan bli fødselskraft. When you're getting close to birth, then you mobilize extra energy, extra power. And this prayer thing is increasing our energy so that something can be birthed. Amen. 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 Yes. And we're believing that one of the wonderful things that the way we're doing it this year. Og vi tror jo at en av de vidunderlige tingene med måten vi gjør det på I år. Is it expands the opportunities for people to connect. At det utvider muligheten for folk til å være med. They just have a heart for it. Hvis de bare har et hjerte for det. Participate in what we're doing. Og med på det vi gjør. Join us in the prayer. Bli med oss på bønn. It's as simple as that. Så enkelt det. And I really believe, you know, there's a kind of a number that the Lord is, well, that plays between us, and I think it's of the Lord. Det jo et tall som vi har på en måte fått begge to. I believe that we will have somewhere in the neighborhood of 10,000 people who will
at some time through this process be in prayer with us this fall. Og vi tror at vi kan være rundt 10,000 som med oss på et eller annet tidspunkt I denne prosessen denne høsten. I'm not saying we have them all in a database, but I believe we'll have that many people who will join us in prayer. Jeg sier ikke at jeg tror vi har alle I databasen, men at det så mange som med oss, det tror jeg. Fantastisk. Ja. Og så har vi jo det I bånd B. Og du skal få. Altså, det ikke noe tvil. Gud svarer på bønn. Ja, det jo et sånt 1 pluss 1 lik 2, egentlig. Det veldig enkelt. Likevel det så mye kamp mot det. Men kanskje nettopp derfor det så mye kamp. Fordi at det Guds metode for å ryste denne verden og skape den forandringen som vi lengter etter. Så oppskriften enkel. Vi må bare gjøre det. Og nå har vi dette verktøyet som heter bønn for alle. Så vi vil at folk skal bare slutte seg til å være med. Amen. Oppskriften enkel. Det bare å koble seg på. Og nå skal vi få høre en herlig sang av en skjønn dame. Charlotte Ritchie, Tell Me the Story of Jesus. Vær så god. Det det som den store lengselen. At alle skal få høre. At alle skal få oppleve frelsen I Jesus. Og Bjarte, det jo ganske herlig det å få koble seg på denne bønneaksjonen og vite at den får være en del av en stor gruppe som gjør noe I sammen. Og da tenker jeg, kan ikke du fortelle oss litt rent praktisk hvordan folk får koble seg på så de får vært med på bønn på Facebook for eksempel? Ja, jeg traff en gang en dame som satt I rullestol, og hun sa hun kom seg ikke så mye ut, hun fikk ikke gjort så mye, men dette kunne hun være med på, sa hun. Vi holdt på med denne bønnen. Det var stort for hun. Og sånn det med dette her, alle kan være med på dette. Så måten vi gjør det på at bønneemnet de gått ut I bladet Forbederen, så de som har det bladet, de kan finne de der. Så trykker vi bønnekalender hver uke I Norge I dag. Sånn at denne uken så står bønneemnet for neste uke. Sånn at du kan følge med på det der. Eller så kan du følge oss på Facebook-siden vår, Bønn for alle. Og det vil jo at folk skal gå inn og registrere seg der nå. Altså ikke registrere seg, du bare går inn på Bønn for alle sin Facebook-side, så trykker du liker, og da vil det bli sånn automatisk at det kommer opp på din Facebook-feed når vi har denne bønneaksjonen, altså denne her programmet som vi har, sendingen som vi har klokken 17.30 hver dag. Og hvis ikke du kan se det direkte, så kan du gå tilbake til og se det. Og det allerede flere tusen som har sett de programmene vi har hatt nå I de siste to dagene. Så det fantastisk, så vi vil jo at folk skal gjøre det. Gå inn på Facebook, ta opp telefonen din der du sitter, eller ja, PC-en din. Med en gang. Ja, gjør det med en gang, og så går du inn og så finner du bønn for alle. Og der kan du bare trykke at du liker den siden vår, eller bare følge med på den. Så kan du se på disse bønneaksjonene, eller bønneprogrammene hver dag, og så får du en påminnelse om bønneemnet. Det kommer opp naturlig I feeden din. Og så kan du dele det til alle som på vennlisten din, og så kan vi være med og spre det på den måten. Og det jo det som fantastisk med sosiale medier. Vi trenger ikke bare spre det som negativt. Tvert imot, la oss spre det som positivt. Amen. Dele dette her rundt omkring. Og det et vitnesbyrd, og så du med å dra med folk på dette her. Fantastisk. Og da synes jeg vi skulle benytte den lille tida vi har igjen nå, ja, til å be for de tre bønneemnene som spesielt for I dag. Ja. Vær så god. Ja, da gjør vi det. Himmelske far, vi ber for evangelistene I landet vårt. Vi ber om at du styrker dem, at du velsigner dem, at du gir dem overflod, at du gir dem velvilje og favør. La det være sånn at de velkommen I menighetene. La det være sånn at de velkommen på gater og streder til å forkynne ditt ord. Og la det bli sånn at de får resultater for sitt arbeid, Herre. Vi ber om en renessanse for evangelisttjenesten I Norge. Vi vet hvor viktig den i din plan for Guds menighet. Og vi ber om at du styrker og velsigner evangelistene, familien deres, at de har alt de trenger til, og at de kan ha en rik tjeneste I landet vårt, Jesus. Så ber vi for stortingspresidenten som har denne viktige rollen I vår konstitusjon. Kjære Gud, vi takker deg for demokratiet, for dette fantastiske landet som du lar oss få bo I. Og vi takker deg for alle som har høy verdighet, som du har sagt at vi skal be for. Myndighetene som innsatt av Gud, Herre. Vi ber om at du velsigner vår stortingspresident. La hun få kjenne det at hun har et hellig kall, en hellig tjeneste. La hun få våke over Stortinget sånn at det skjer med verdighet,
med aktelse for deg, Herre. La hun være et vitnesbyrd ved at hun kan trekke frem vår kristne arv og tradisjon. Dette bygget som er omgitt av kors og av løven av Juda, og som vitner om din velsignelse og din godhet for landet vårt, Herre. Vi ber om at du lar hun få være et klart og tydelig vitnesbyrd om det. La hun være velsignet i sin gjerning. La hun få ha arbeidsglede. La hun være trygg og sikker i alt hun foretar seg. La hun være omgitt av gode medarbeidere som løfter henne opp og hjelper henne å gjøre en god jobb for landet vårt, Herre. Så ber vi til slutt om trygghet fra farer for landet vårt, Herre. Du ser at det er mennesker som har onde hensikter. Vi ber om at du stanser de ved våre grenser, at ingen skal komme inn i Norge med onde hensikter for å ødelegge, for å stjele, myrde og ødelegge, som du skriver om i skriften, men at de skal holdes ute. Vi ber om at du beskytter våre barn og våre unge fra de som har onde hensikter. Vi ber om at du beskytter oss fra stormakter som vil gjøre rov på Norge og bruke det til onde hensikter, Herre, men at du holder de unna, at du beskytter Norge. Vi tror på det som står i Fedrelandssalmen, at om Gud ikke verger by og land, kan vaktmann oss ikke trygge. Derfor vender vi oss først og fremst til deg, Herre, i bønn om at du skal trygge landet vårt, trygge våre grenser. Vi ber om at alle de som ønsker å drive terror mot Norge, enten de er fra utlandet eller de er i vår midte, Herre, vi ber om at du avslører dem, at du avklærer dem og la deres planer og hensikter bli stanset i Jesu navn, Herre, sånn at ikke uskyldig blod skal gå tapt, Herre, i våre gater, på våre handelssenter og i våre offentlige arenaer, Herre. Vi ber om beskyttelse fra alle typer farer. Vi ber om at du beskytter drikkevannet vårt og luften vår, så vi kan leve trygt og godt i dette landet som du har gitt oss, Jesus. Det ber vi om for ditt navns skyld. Tusen takk og amen. Amen. La det skje i Jesu navn. Da har tida vår rundet ut. Men jeg vet at dere skal fortsette her ved bønnealteret fra 10:00. Og bare en liten påminnelse igjen. Ta fram mobilen din og koble deg på, og del med vennelista di, så blir vi 10.000 veldig fort. Ja. Da dobler vi oss, mer enn dobler oss allerede i dag. Da gjenstår det bare for meg å bare si tusen takk. Jeg føler jeg har hatt besøk av to hedersmenn i dag. Se på det. Ja, men det var hyggelig. Og gudsmenn, hedersmenn. Men si Gud velsigne dere. Tusen takk. I den rike tjenesten. Og fantastisk var det, Mark, at du ga det til Bjarte. Thank you for presenting this vision to Bjarte. God bless. Tusen takk. Da er vi bare 30 sekunder igjen, så går vi til pause, og da må du følge med, for da kommer Herman, vet du. Han kommer inn her nå, siste timen, og da skal du få høre en som har levd i vekkelsens ild og brann i 40 år. Så du kan bare glede deg. Han har med seg trekkspillet også. Så følg med i Jesu navn. Tusen takk til dere. Selv takk. Det er fantastisk. Nå har jeg fått besøk av en vaskeekte evangelist. Og jeg kan trygt si at han ikke har vært et lite blaff, for det har faktisk brent i 40 år. Gratulerer, Herman, og hjertelig velkommen. Takk for det. Da tar jeg deg i hånda sånn, litt høytidlig i dag. Hyggelig det. Og det passet så fint til Herman, fordi at det, i dag så bes det over hele landet for evangelistene. Ja, jeg hørte det. Det var veldig fint. Og det var litt spesielt at akkurat du skulle komme i dag som representerer en skikkelig evangelist. Oi, oi, oi. Jeg vet at du har ikke så store tanker om deg selv, men ilden brenner. Jeg er veldig glad for at jeg fikk lov å komme hit. Tusen hjertelig takk for det. Men Herman, var det sånn liksom at du bare har vært en evangelist hele ditt liv, eller har du hatt et annet liv? Jeg har nok hatt et helt annet liv. Ja, du har vel det. Som 27-åring så ble jeg omvendt. Mm. Og jeg skjønte vel ikke heller at jeg var omvendt. Hva skjedde da, når du ble omvendt? Ja, jeg satt jo inne da, som jeg bruker å si, på brev- og besøksforbud. Oi. Og så
var det en som hintet meg at jeg skulle få tak I presten. Jeg tenkte, du hadde vært ute nå, tenkte jeg, så skulle jeg fått juling. For sånne kommentarer. Sånn var jeg. Ja. Men så gikk det noen dager, og så gikk jeg opp I vakta, så spurte jeg etter, har du en prest, så vi kan få prate med. Og etter andre forsøket så kom det en prest I Sarpsborg, som brukte å gå I fengselet. Mm. Han satt og så ut gjennom vinduet, og så fortelte han hva Jesus var for en person. Mm. At han var snill, og at han tilga synder. Ja. Og Jesus vet om alle behov, sa han. Mm. Og han var så mild når han pratet, en mann her. Og jo mer han pratet om Jesus, det mørkere og svartere blei. Og så angret jeg for at jeg hadde bedt å komme. Kjære vene, tenkte jeg, dette skal jeg aldri gjøre mer. Men nå har vi vekst opp med troa på Gud og Jesus da, gjennom hele tiden jeg var liten, selv om jeg aldri har vært frelst. Så respekt for Gud, det hadde vi da. Så snur han seg om til meg, så ser han, som langt inn I Eva og sånn, hvis du vil nå, gutten min, sa han, så skal vi be til Jesus sammen, og bøye kneet, sa han. Ja, takk, sa jeg. Halleluja, så herlig. Der fikk jeg gråte ut. Takk, Jesus. Ja, og han ba for meg å komme igjen 3 kvelder etterpå, på samme tid. Ja. Ja. Så det, jeg skjønte jo ikke at jeg var omvendt. Jeg trodde jeg var religiøs. Og så begynte jeg å få problemer da, vet du, for jeg fikk jo noen andre tanker. Og så tenkte jeg, når jeg en gang kommer ut I livet herifra, hva skal jeg gjøre da, tenkte jeg. Og så var jeg jo vant til å spille trekspill til dans da, I mange år. Og jeg og kona likte å danse selvfølgelig. Og så tenkte jeg, kona mi, hvordan skal jeg få ordnet da, tenkte jeg. Så kom presten siste gangen, og så spørte jeg, kan jeg få spørre om en ting, sa jeg. Jeg hadde jo 1000 spørsmål, vet du. Kona mi liker å danse, sa jeg. Tror du det gjør noe om jeg blir med henne på dans, sa jeg, og og danse bare med henne, for jeg var jo sjalu ung. Det var ille. Jeg synes det bra det. Litt sjalu må det være. Ja, men jeg satt jo inne. Ja. Det var det viseligste svaret jeg fått, altså, vet du hva han sa? Sitter du ikke her nå, gutten min, sa han? Jeg var jo 27 år gammel. Jo, se. Kan du ikke vente med det til du kommer ut, sa han? Så får du se hvordan det går. Ja. Åh, det var veldig bra svart. Men kona ble jo frelst to med det samme, nesten. Fantastisk. Ja. Så det var begynnelsen til? Det var begynnelsen. Helt nytt liv? Helt nytt alt sammen. Helt nytt alt sammen. Du gikk rett og slett fra mørket til lys, da, og fikk oppleve at han satte fanger fri. Ja, for vi var jo 3-4 stykker på huset der som skulle planlegge, og vi planla å gå og rømme derifra. Mm. Og den ene vakta der, en stor mann det også, som skulle være på vakt den dagen vi skulle rømme da. Og dette var jo da 3 dager før jeg ble omvendt. Ja, hvem skulle ta han? For han kom til å stå I veien for oss selvfølgelig. Ja. Jeg tar han, jeg sa jeg. Oi. Jeg tar han, ikke tenk på han, jeg tar han med en gang, sa jeg. Og vet du hvordan det gikk med den mannen? Nei. Han ble frelst. Han ble frelst. Ja, straks etter at jeg kom ut, så fikk jeg høre rykte om da at han ble omvendt. Fantastisk. Men det var en rar overgang, altså. Og jeg har tenkt på det, at det første vi får når vi tar imot Jesus, så det tilgivelse. Og en helt annen tankegang. Ja, det bare... Så det det som løsningen. Det det som løsningen. Det som løsningen å ta imot Jesus. Ja. Alt det gamle blir borte. Ja. Så det har vært mange ting opp igjennom tiden, men så har vi fått nye møter med Jesus, og alt blir borte igjen. Ja. Jeg har sagt meg bort og gjort meg bort, og dummet meg ut mange ganger, og gått, tatt innover meg, og fått et møte med Jesus, og har blitt borte igjen. Jesu Guds søns blod renser ifra all sin. Ja. Og jeg tenkte på det, Herman, Når vi kommer til Jesus og blir frelst, så renser han oss, og alt blir nytt, som du sier. Men nåden slutter jo ikke der. Nei, den blir større og større. Ja,
Og om en snubler, vi har jo unger selv, og de har vært små, så når de snublet og datt og i søla, så liksom, så sto vi jo ikke på avstand, liksom, ja, så ramlet du nå, kan du ikke gå? Og da tenker jeg på at Jesus, han reiser oss jo opp underveis også. Hele veien. Ja, og renser oss underveis. Ja. Så det er jo nåde over å få underveis. Ja, ja, ja. Jeg hadde jo et ektepar som jeg ba for der inne. Jeg skjønte jo etter hvert at det hette kristen. Mm. Så det var et ektepar som levde i skilsmisse. Og jeg kjente dem jo veldig godt selvfølgelig. Og så begynte jeg å skrive et brev en kveld til kona da. Så skrev jeg tilgi. Tilgi og ta han tilbake igjen. For de var skilt, ikke sant? Ja. Han mente sikkert ikke noe vondt med det. Ta han tilbake igjen. Han bedrer seg sikkert når de kommer sammen. Og jeg gråt når jeg skrev. Og mens jeg sitter der og skriver, så kjenner jeg varm han som Halleluja. Tre ganger stryker meg her sånn. Fantastisk. Og den han har følt meg. Guds hånd, vet du. Guds hånd. Fantastisk. Så samme hvor mye feil og mangler, så vet jeg at Jesus lever og kommer igjen og igjen. Det er stort. Veldig stort. Ja, da. Men Herman, du skulle jo nesten synge en sang for oss, du, eller? Hva tenker du? Er det noen sang som du kunne hatt lyst til? Jeg har jo aldri forberedt meg så mye som i kveld, til i kveld. Du synger jo mye, du, da. Jeg synger og synger. Ja, ja, men altså, du er jo en veldig god formidler. Mm? Ja, men får du ikke nødt til å synge synd på meg, vet du? De hører hva dårlig jeg er. Jeg synes det er flink, ja. Ja, er det en sang som du har tenkt på, eller? Ja, jeg kan prøve en. Jeg har laget til en, da, vet du. Ja. Ikke bare ta opp notestativet her, så. Ja, gjør det. Så nå bare gjør du deg klar, da, Herman, også. Jeg kan sikkert den sangen utenatt, ja, men... Ja. Det er trygt og godt med tekst, da, vet du. Så en kan jo få litt jernteppe innimellom. Ja, det skal vi sikkert. Hvilke sang er det du har tenkt å synge, da? Jeg er født inn i Guds rike. Fantastisk. Det passer jo godt med det vi snakket om, det med at rett og slett så har han kommet fra en tilstand til en helt ny. Ja. Han er født på nytt. Ja, ja, ja. Og så da står det at det er et levende håp også. Levende håp. Halleluja. Det er et under. Ja, det er et under. Det er et under. Jeg er født inn i Guds rike, og det skjedde i et nu. Jesus løste meg fra syndens sterke band. Åndemakter måtte vike, men det begriper ikke du. Dette under ligger over all forstand. Er det underlig at jubelsangen strømmer fra min sjel? Gud har gitt den rette klangen, han har gjort alt såre vel. Høyt jeg roper, Abba, Fader, ja, det er arvens sikre pant. Tenk at jeg av nåde, herlig frelse fant. Gamle Adam kommer til meg med sitt trelldoms akk og ve. Han vil ha meg under lovens bud og krav. Men uansett hvordan han ter seg, fellesskap kan aldri skje. Jesus kastet all min synd i glemselens hav. Så er det underlig at jubelsangen strømmer fra min sjel. Gud har gitt den rette klangen, han har gjort alt såre vel. Høyt jeg roper, Abba, Fader, ja, det er arvens sikre pant. Tenk at jeg av nåde, herlig frelse fant. Den er smal, den vei jeg vandrer. Den går stadig opp og ned. Men jeg vet ved tro, jeg snart ved målet er. Så om andre her meg klandrer, er mitt hjerte fullt av fred. Halleluja, hvilken dag når jeg er der. Er det underlig at jubelsangen strømmer fra min sjel? Gud har gitt den rette klangen, han har gjort alt såre vel. Høyt jeg roper, Abba, Fader, ja, det er arvens sikre pant. Tenk at jeg av nåde, herlig frelse fant.
Ja, Herman. Amen. Tenk at jeg har nåde herlig frelse fant. Ja. Og jeg tenker på det med å bli født på nytt. Det er ganske dramatisk, det. Å gå fra en helt en tilværelse til en helt annen. Det er et under. Alt blir bare helt nytt. Og da tenker jeg, Herman, det med den hellige ånd. Ja. Altså, du måtte kjenne at det skjedde noe på innsiden. Ja, jeg fikk en veldig fred. Mm. En voldsom fred, altså. Jeg visste jo ikke om at det hette halleluja og takk lov og takk og pris. Ikke noe sånt. Jeg visste ikke om det. Men jeg bare gikk omkring inne på cella der og helt sånn. Ja. Min fred gir jeg dere. Ja. Ikke den fred som verden gir. Og så var det jo en gutt som skulle ha juling, da, selvfølgelig, der inne òg, som vi hadde blitt uvenner med. Han syntes jeg var veldig dum. Ja. Han satt inne for bøter, som det het den gangen. Han hadde ikke penger. Men så fikk jeg jo da oppleve Jesus, da. Og så tenkte jeg, stakkars denne karen, tenkte jeg. Stakkars gutt. Og jeg hadde jo ikke penger sjøl. Vi lima opp pappesker for 50 øre stykket, tror jeg. Og så går jeg opp i vakta og så sier jeg at kan du være snill og føre over 500 kroner til den karen der? Hvorfor det, sa han? Jo, han har unger seg og er jo kone. Mm. Jeg betaler for bøtene hans, så får han komme seg ut. Nei, langt ifra, sa han. Han skal få sone for dette, sa han. Tenkte. Men altså, det hjertet på meg, det hadde totalt snudd opp ned. Men jeg tenker på, da hadde du tatt imot nåde, ja, og så at du fikk lyst til å gi andre nåde. Skulle jeg gi nåde. Jeg tenker på, kanskje det er litt, når vi virkelig ser Guds kjærlighet og nåde imot oss selv, ja, så blir vi kanskje litt snillere med andre også. Det er det første du opplever, ja, å bli snill med andre, ja, når du har fått et møte med Jesus. Da tilgir du alt. Ja. Tilgi alt. Så det er det forunderlige med det med Jesus, altså. Det går, og det gjør at du søker mer. Ja. Søker mer. Jeg husker jo når jeg kom ut da, omsider, så kom en onkel til pappa og så hentet meg. Mm. Hvordan går det med deg, sånn? Det går bra, sa jeg. Men da var det nesten så jeg hadde begynt å etablere meg igjen i verden, liksom på en måte, vet du. Ikke som ufrelst. Men som prøvde, jeg forstod at jeg måtte holde meg til Gud da, ikke sant, og Jesus. Kom igjen, sånn. Nå får vi ta deg mens du er varm, sånn. Så kjørte han på et møte med oss. Og der var det jo full fart på Dal da, vet du. Et husmøte på Dal, da var det full fart. Men du ble jo koblet på vekkelsen på 80-tallet med Ludvig Carlsen, du, Herman. Ja, vi flyttet omsider da, opp til Brumunddal i Alyse. Ja. Fikk også et husvære der, og så hadde jeg fått vært nede på Dal sammen med Valentin og Ludvig og Fredrik Carlsen, som han hette. Et par møter sammen med en slekting av meg fra Brumunddal. Så kjører jeg opp til Brumunddal en dag, og så går jeg inn på Melkebaren i Brumunddal. En plass som det var middag for kjøpe og alkoholservering. Så spurte jeg innehaveren, som kjente meg selvfølgelig, fra den feile siden. Kan jeg få låne lokalet, sa jeg, en kveld? Hvorfor det, sa han? Så jeg har blitt omvendt, sa jeg. Blitt religiøs. Har du blitt religiøs? Jeg ville at alle skulle høre med en gang, Herman. Ja. Har du blitt religiøs med nå, sa han? Nå? Ja, sa jeg, blitt religiøs nå. Neimen, sa han. Og nå vil jeg at det er flere som skal bli religiøse, sa jeg. Så jeg kommer til å kjøre ned og snakke med Valentin og Ludvig Carlsen for å få dem hit en kveld. Ja, da fortalte jeg lørdagen da, sånn. Og så fikk jeg det da, og så kjørte jeg ned til Ludvig Carlsen, og så fikk jeg han og Valentin til å komme opp. Fantastisk. Sammen med eldstebroren i Hamar den gangen, ja. Ivar Solberg. Ja. For Valentin ba meg, skjønner du. Jeg hadde jo ikke greie på menighet og dåp eller noen ting. Så spurte Valentin, har du snakket med eldsterådet i Hamar, sånn? Eldsterådet, sier. Nei, sier det ikke gjort. Det skal være en eldre mann der, sånn, som har hjerteinfarkt. Og får du ikke snakke med han, sånn, så snakk med ledende eldste. Og så fikk jeg tak i telefonnummeret, sette møte med Ivar Solberg da, og eldstebrødrene. Og han ble med på møte om kvelden. Ja. Fullt hus! Halleluja! Fullt hus på Melkebaren. Ja. Og folk ble frelset. Ja. Så var det derifra til Frelserarmeen, lånte vi lokal der. Og
Og så bar det derifra opp til baptisten, fikk vi låne der, men det var så mye folk, vet du. Det var fullt ifra alt, hele Hedmarken, altså. Og til omsider da, så ble det kjøpt et lokal, et gammelt hus da, i Bymdalen. Og der er Janni Borge forstander i dag. Dette er veldig sterkt, og jeg tenker på, når Gud kommer og berører en, ja, så berører han familien, ja, berører slekta. Og jeg tenker på den vekkelsen der, Herman, den har faktisk berørt et helt land. Ja. Og Ludvig Carlsen, han ble jo veldig sentral i den vekkelsen. Ja. Og jeg vet at du reiste veldig mye sammen med han. Ja, det gikk ikke lang tid da, vet du, før en annen bror av meg ble frelst. Mm. 15 år gammel. Og spilte gitar og sang han også da, i verden. Ja. Og vi to ble med Ludvig da, i flere år. Så det var helt spesielt tid. På samme hva vi gikk hen, så opplevde vi å snakke med mennesker om Jesus. Sånn som i dag. Mm. Sånn som i dag. Men du opplever faktisk det samme i dag, du? Samme i dag. Ja. Skal jeg fortelle en av de siste opplevelsene? Ja. Her om dagen. Ja. I dag er det onsdag. Mm. Dette her var på fredag. Nå gjør den historien veldig kort, da. Jeg skulle klippe meg. Mm. Og alt for tidlig egentlig til at frisøren min møtte opp på jobb. Men jeg kjørte plutselig, bare raset på. Og kommer inn der, og det var ikke frisøren min, men døra var åpen. Og det var en annen utlending som stod der. Så fikk jeg det så for meg at nå må jeg skynde meg, i fall det kommer andre kunder her. Sette meg i stolen og... Er du muslim, du, sa jeg til henne. Mm. Ja, sa han. Jeg er muslim, sa han. Vart han litt støtt, liksom, vet du. Ja, det er ille nå som muslimene blir behandlet, sa jeg. Mm. Ja, det er sant, sa han. Men sånn er det med oss, skal jeg si det, sa jeg. Mm. Hva sier du, sa han? Ja, jeg har også blitt trakassert, sa jeg. Misforstått. Dyttet vekk, sa jeg. Sier du det, sa han? Ja. Han hadde jo hørt om det folket, da. Mm. Ja. Men nå skal du høre her, sa jeg. Ja, sånn. Da hadde jeg sett der kanskje nesten et minutt. For det gikk veldig, jeg måtte forsynne meg, vet du. Vet du hva jeg gjorde, sa jeg? Nei, sånn. Jeg ba til Jesus. Jesus, hvem er det, sånn? Jesus fra Nazaret, sa jeg. Han la jo ordet i munnen på meg, vet du. Jesus, sånn. Jeg er Bibelen. Jesus står med Bibelen, vet du, sa jeg. Han kunne veldig godt norsk. Du skjønner, er du sånn da, sånn? Ja, jeg ble frelst i fengselet, sa jeg. Fengselet, sa han. Hva kunne Jesus gjøre for deg da, sa han? Ja, han løste meg ut, sa jeg. Ja. Plutselig, Randi, ja, så gikk han 2-3 skritt unna. Takk, så gjør han sånn. Jeg blir rørt, sa han. Åh. Jeg blir rørt, sa han. Ja. Jeg klarer ikke mer, sa han. Jeg blir rørt. Takk, Jesus. Så han tok vel kanskje ett minutt til. Så jeg måtte pusse på resten da jeg kom hjem av kinnskjegget her. Han tok ikke alt. Og så fortsette jeg, men vi måtte jo fortsette da. Ja. Jeg kunne ikke røre ved Koranen. Nei. Ikke ved Buddha. Ikke ved ikke noen ting av lærer. Nei. Innom pinsen eller noen ting. Gi meg Jesus. Jeg bare fortalte at bare jeg ba til Jesus. Bare Jesus. Hemmelighet, altså. Så når han står bak kassa og jeg skal betale, vet du. Ja. Jeg klarer ikke mer, så tårene ramper. Ja. Bare om Jesus. Sterkt. Lov meg en ting, sa jeg. Ja. Be til Jesus. Ikke ja. Si det til noen, sa jeg. Ikke si det til noen. Bare be til bare Jesus. Be. Jeg lover sånn. Takk, Jesus. Han tok omkring meg, altså. Fantastisk. Men Herman, det forteller meg at ilden brenner like sterkt som før. Ja, det står... Og jeg tenker på nå, Herman, nå skal vi snart snakke litt om Den Hellige Ånd, for det er jo den som kom inn i hjertet ditt når du ble frelst. Ja, det er klart. Og så da ble du født på nytt og ved Den Hellige Ånd. Men Den Hellige Ånd kom over deg også, ja, og begynte å drive deg. Og nå skal vi faktisk høre Annelise Grensedal fortelle sin opplevelse med Den Hellige Ånd. Ja. Og så skal vi fortsette her, og så prater vi videre. Ja. Også, for du har jo masse opplevelser der du har blitt drevet inn drevet av Den Hellige Ånd, og så har du bare oppdaget, oi, dette var Herren. Etterpå, ja. Vær så god, da får vi dette innslaget der Annelise Grensedal forteller om sin dåp i Den Hellige Ånd. Her har jeg truffet en skjønn dame på Visjon Gjestegård på noen møter med Donald Bergagård. Annelise,
Nå har jeg lyst til å spørre deg. Hvordan ble du døpt i den hellige ånd, som vi sier? Og hva er det egentlig? Og hva opplevde du da du ble døpt i den hellige ånd? Ja, jeg vokste jo opp i et pinsehjem, og hadde jo hørt om at vi skulle få kraft i den hellige ånd kom over oss. Og jeg opplevde veldig behov av kraft, og gikk til forbønn og forbønn og forbønn, for dette ville jeg oppleve. Og, men det tok tid med meg, for jeg satt veldig fast. Så, men på et møte i Saronsdal i 1976, så da brøt det gjennom. Og jeg ble det man kaller rykket bort i den hellige ånd. Og jeg kom til meg selv, da sto jeg på beina mine, men jeg opplevde at Gud bare forløste meg innvendig. Han fylte meg med den hellige ånd, jeg talte i tunger som en foss, og jeg kjente at jeg ble forløst både i min ånd, men også i min sjel. Det fløyt legedom ut i sjelslivet mitt. Og jeg fikk en enorm kjærlighet til Jesus, og kraft til å vitne, og kraft til å tjene Gud, og også kraft til å være sykepleier. Ja. Og jeg kjenner at jeg fikk et bønnespråk som har vært enorm hjelp for meg i kristenlivet mitt. Helt fantastisk. Så den hellige ånd greip inn i hele din personlighet. Ja. Det var et livsforvandlende møte da jeg var 22 år gammel, og jeg har aldri blitt den samme igjen. Før og etter bli fylt av ånden. Helt klart. Så din oppfordring er? Bli fylt av den hellige ånd. Bli fylt av ånden. Ja, bli fylt av ånden. Det hørtes lett ut, Herman. Er det så lett, eller? Nei, det er det egentlig ikke for meg. Men du har blitt fylt av ånden mange ganger, du. Ja, mange ganger. Så jeg, første gangen som jeg ikke skjønte det, det var ganske nyfrelst. Og jeg var ikke døpt i vann engang. Og ikke var i medlem av menigheten, selvfølgelig. Så jeg gikk, hørte jeg om et møte. Kom meg inn der, og så var det bare flotte folk. Så jeg tenkte at dette er bare uvant. Så kikket jeg litt rundt meg. Og så i ettermøtet så gikk alle frem til forbund. Ja. Cirka 50-60 søker. Tenkte jeg, her er jeg nok litt reservert. Jeg må være forsiktig. Men så begynte jeg å tenke, vet du. Tenk om disse reiser til himmelen i kveld. Ja. Og jeg blir igjen. Mm. Og det er jeg som er feil. Jeg går frem, tenkte jeg. Så gikk jeg frem. Så kommer det en flott herremann som skulle be for meg. Er det noe spesielt du vil bli bedt for da? Sa han med et smil. Mm. Det hadde jeg ikke tenkt på, vet du. Så sa jeg at jeg kanskje blir ordentlig skikkelig åndstøpt, sa jeg, med tunger. Ja, sa han. Har du fått noen ord da, sa han. Ja, jeg tror det, sa jeg, men jeg er ikke helt sikker. Mm. Skal du få det i kveld, sa han. Så la han noe sånn ikke helt innpå. Så jeg lukket i øya, selvfølgelig. Så fikk jeg 5 ildtunger som satt på rad her, som brant. Nei. Levende. 5 ildtunger akkurat der. Så gjorde jeg sånn. Nei, de var der, de. Og jeg trodde det var noe rart, vet du. Ja. Dette hadde jeg aldri opplevd før. Nei. Men bare straks etterpå så fossa jeg igjen. Da pratet jeg i tunger som bare det. Og så... Det er mange måter, selvfølgelig, som den hellige håndterer seg på. Men å bli fylt av den hellige ånd, det er særpreget for meg, Randi, som jeg sa i sted, at de vil ha fred med deg. Ja, det er sant. Og det er en mangel vår i dag. Ja. Det er mange som påberoper seg, i hvert fall noen, og sier at de er frelst, og de er slik, og sånn og sånn. Men de er jo stadig i kjetteri med mange mennesker. Diskusjoner og hakking og ufri. Ja. For meg så er det bare fri. Ja. Og tenk på Guds rike består i rettferdighet, fred. I fred og glede, i den hellige ånd. Ja. Det er jo Guds rike. Ja. Men jeg tror for min del at skal du bevare mange ganger den freden, så må du bare nesten holde deg unna litt. Mm. Forstår du meg? Og så kommer da den hellige ånd i rette tid. Nå kan du gå. Halleluja. Ja. Fantastisk, altså. Jeg husker jo første gang vi var frelst, vet du, i hvert fall jeg og Lise da, kona. Så det var jo utedo den gangen, vet du, over 40 år siden. 40 år siden, ja. Så skulle jeg på utedo, kom inn i gangen på utedoen, og så snakker jeg Herren til meg med stemme. Det hadde jeg hørt en par ganger, som vi testet da, om det var Gud da, ikke sant? Reis bort til han, og nevnte navnet,
og si at han skal bli frelst. Ja, det var greit. Ja, det skal gjøre, sier jeg. Helligåndens tiltale, altså. Det var stemme, ja. Ja, ja det skal gjøre, sier jeg høyt. Så jeg snur i toalettgangen, og så springer jeg inn til kona. Hva skal du, så? Jeg skal bort til han og han, sier jeg, før Herren har sagt han skal bli frelst. Ja, det var ikke noe diskusjon. Så kom vi dit, og jeg tok med meg en bror, da. Yngre bror. Så kom vi dit, da, vet du. Disse var jo ikke frelst, kan du skjønne. Tøffinger, begge to, både mann og kona, vet du. Hvor kommer du fra, da, sa han til meg? Jeg kommer fra Utedo, sa jeg. Jeg skulle jo ikke ha sagt det. Jeg skulle jo ikke ha sagt det. Ja vel, ja, sa han. Ja. Ja, det var interessant, sa han. Nå er en voksen mann, heldigvis. Ja, var det noe nytt der, da, sa han. Han visste ikke hva han skulle si. Det snakket Herren til meg, sa jeg. Og han sa at jeg skulle reise bort til deg så du skulle bli frelst. Men nå hadde jeg ikke fått noe mer å si. Nei. Og ikke kunne jeg noe mer. Så jeg sa ikke noe mer, jeg bare satt stille. Så han ropte jo til kona si da. Sett på kaffen da, sa han. Ja, jeg hadde ikke noe å si, vet du. Jeg bare satt der. Han pratet om Karl, den der Jesus, sa han. Ja, du, det glemmer jeg ikke, altså. Men sånn kan den hellige ånd være, altså. Konkret. Sulan Hansen, forstanderen min, lærte meg noen forskninger jeg skulle begynne å reise, vet du, med evangeliet. Mm. Få et ord ifra Herren, sa han. Herman, sa han. Bring det, og gå og sett det, sa han. Mm. Det gjorde jeg mange ganger etterpå. Vi fikk vitnesbyrd på 5, 6, 7 minutter bare, vet du. Når jeg så annonsert. Og så måtte jeg bare gå og sette meg. Ja, det var... Det er bedre med noen få levende ord enn masse døde. For jeg dummer meg. Levende ord. Nei, Herman, du kunne kanskje ta en sang også. Du, hadde ikke du en sang om den hellige ånden også? Jo, det kan jeg prøve, vet du. Hæ? Det kan jeg prøve. Nå synes jeg du skal ta en sang til, ja. Tida går da så fort her, vet du. Tida går fort i godt lag. Ja. Og jeg tenker på alle de som på en måte den sangen har stillende av hjertet på Herman, som kanskje var en del av den vekkelsen som du ble koblet på, mm. som du ble født inn i. Tenk deg, mange av de som på en måte har kommet langt bort fra Jesus. På avstand, ja. Og jeg tenkte på at denne kvelden i kveld skulle være en sånn kveld, ja. Der mange av de som vi kaller frafallene, da, ja. At de har mistet noe på veien. Da. De har ikke mistet trua, vet Nei. Du. Men livet er borte. Ja. Så det skulle jeg endelig ønske til Jesus i kveld. Ja. At de kan bli frelst i kveld. Ja. Komme tilbake i kveld. Rett og slett. Det er en sånn kveld i kveld. Det er en sånn kveld. Mm. Hvor de får oppleve tilgivelse for alt det de måtte ha vært borte i. Ja. Og komme sammen på møter igjen. Og være med å synge og vidne igjen. Ja. Det hadde vært mer enn en drøm. Det er bare et skritt unna. Bare et lite amen. Mhm. Der finnes dager når alt går i moll. Besviken på meg selv for at inte rykka til for deg, for mennesker rundt omkring. Men ändå vil jeg sjunga min lovsång til deg. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja. Der finnes dager når alt går i moll. Besviken på min nästa som handlat kärleksløst. Og som såret meg og andre med sitt ord. Men ennå vil jeg sjunga min lovsång til deg. Halleluja, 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 halleluja.
Halleluja, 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 halleluja. Der det finnes dager når alt går i moll. Besviken på en prøvning som aldri vil ta slut. På ensamhet som endast du forstår. Men ändå vill jag sjunga min lovsång till dig. Halleluja, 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 halleluja. Där finns dagar när allt går i moll. Men du är alltid med och du sviker inte mig. Men du säger var vid gott emot. Ah, just därför vill jag sjunga min lovsång till dig. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja, herlig. Herman, mens du sitter og synger den, så har jeg tenkt på. Jeg tror det er ganske mange som ser på oss i kveld, Herman. Ja. Som har mistet det livet de en gang hadde. Som var sterkt berørt av den vekkelsen for 40 år siden. Ja. Og som har på en måte sakket akter ut og kommet langt etter på veien. Hva har du å si til dem? Jo, først vil jeg si at jeg opplever at det er en ny tid. Ja. Det har blitt en fornyelse blant mange vitner som lever i dag. Meg selv, for eksempel. Så det tror jeg er starten egentlig på en ny tid for slike mennesker som har dødd av på veien. At det er liv i oss, vi andre som bekjenner livet. Profeten måtte jo få en berøring av ilden selv først. Akkurat. Ja. Det er en ting, og en annen ting er at jeg vet ikke om vi klarer å få sagt det også, men vi har sovnet i mange kristne ekteskap som bekjenner Jesus. Og jeg tror det må en ny tid på kjøkkenet til. Over bordet når vi sitter og eter, for eksempel. Når vi sitter ved salongbordet, for eksempel, så at foreldrene som har opplevd Jesus har nye opplevelser som de deler med barna sine og barnebarn. Det har jeg sett ved meg i lang tid. Mm. For vi har en litt fin jente som barnebarn hjemme vi nå. Og så bruker jeg å fortelle opplevelser da, vet du. Til henne. Og kona selvfølgelig. Det var vi tre i huset nå. Åh, bestefar, sier hun. Den har jeg hørt før. Har du ikke en annen? Har du ikke en nyere enn den der? Mm. Og så sier Lise blandet seg borti da, vet du. Ja, nå må du ha nye møter med Jesus, pappa. Bestefar, sier du da, ikke sant? Ja, men da har jeg en stadig nye opplevelser da, vet du. Jeg må ha opplevelser for å dele med henne. Ja. Skjønner du bildet? Mm. Og det skulle jeg ønske at mange foreldre som har opplevelser, deler dem med ungene sine, altså. Mm. Og omgangskretsen sin, da tror jeg det er en ny brand med en gang. Tilbake til ordet og vitnesbyrdet. Ja. Tar du det lille lyset der og tenner på et papir, så brenner det med en gang. Mm. Og da kommer disse tilbake som du snakket om i sted. Mm. Som var med på møter og sang og vidna og ledet andre til frelse. Da kommer de tilbake igjen. Så du har ikke opplevd selv, Herman, en sånn sterk fornyelse, både i kallet og i tjenesten, og en fylde av den hellige ånd? Det har jeg gjort egentlig over en lengre tid. Ja. Men det siste året her, så har det, siste høsten i hvert fall, så har det startet opp noe nytt hos meg. Mm. For vi har en fin forkynner i Kristi menighet nå, har hatt en måned. Mm. Han heter Geir Standahl. For en flott bror, altså. Mm. Flott familie. Ja. Han har preket evangeliet, og jeg har ledet noen møter også. Han har berørt ting i mitt liv som ingen visste om. Mm. Bare jeg selv. Stort. Ja.
Så han har tatt tak i hele inventaret mitt og snudd opp ned. Så for meg så har det blitt en ny høst, altså. Som person. Fått en helt annen fred over mange ting. Mm. Han tok blant annet en lignelse om gårdbrukeren som driver på jordet. At han kjører og pleier nå på høsten. Og hvis jorda kunne ha uttrykt seg, sånn, så hadde det blitt skrik over hele jorda. Mm. For at plogen går ned og snur jorda. Og snur jorda. Og de gamle stubbene som står igjen, sånn, gamle velsignelsen som står igjen, den må dø. Mm. Og når bonden kommer nå sånn, til våren, så sår han nytt som skal komme til høsten. Så fantastisk. Ja, det må jeg si. Det er en voldsomt fin gutt. Altså. Veldig flott. Så levende. Ja. Og det vil jeg si til han som sitter og ser i kveld. Mm. Han må være villig til å akseptere at Jesus har snudd jorda i kroppen hans. Mm. Sinne, gjøremålet, det gamle som han har vært med på i lang tid. Nå er det snudd opp ned. Nå er det bare Jesus snart. Det gamle er forganget. Da blir barna frelst, mm. og barnebarna vekser og blir kristne hjem igjen. Amen. Gud gjør noe nytt. Ja, det må det. Da synes jeg det passer veldig bra, jeg. Å få en sang av Jan Honningdal. Det er en ny tid. Ja. Og nå synger vi at det er. At det ikke liksom alltid skal være noe veldig langt der fremme. Han er her i dag. Ja, det er nå en ny tid. Mm. Vær så god. Jan, så skal vi høre denne herlige sangen. Ja. Lovsangen stiger ifra hjerter i brann. Og her sitter jeg fortsatt med Herman Karlsen. Ja. Og det er så fantastisk, Herman. Og jeg vet du er som en sånn skattekiste. Så nå bare slipper vi deg løs. Altså. Du må bare fortelle litt mer av det du har opplevd, Herman. Kan man ta litt grann som jeg har tenkt på straks før møtet her. Da. Ja. Den ene plassen i hvert fall. Ja. Da skulle jeg få være evangelist oppe i Øversedalen, oppe i Østerdalen en stand. Og det var jo nesten veldig lite virksomhet, da i hvert fall. Det jo, jeg hadde vært frelst bare i 3-4 år, kanskje. Kort sagt så bodde jeg i kjelleren hos et ektepar. Veldig flotte folk, eldre rundt 70-75 år den gangen, dom. Og jeg hadde jo slips selvfølgelig, og barbert meg så jeg var rød på kjakene. Ja, og så stod jeg da hadde jeg bare, for møtet var oppe. Så jeg hadde bare 10 minutter igjen. Så hører jeg navnet mitt roper. Kom her, og skrek, vet du, at jeg måtte skynde meg. Ja, jeg kommer nå, sa jeg, så jeg tar trekspillet, vet du, og Bibel og springer opp. Nei, sett ifra dette her, så. Og mann. Du må bli med opp i fjøset. Ja. I fjøset, sa jeg. Ja, for kua har kalva seg, og kalven er død. Oi. Og han har løgget en stund. Å ja, sa jeg. Ja, kom igjen, sa hun. Helt stresset på, vet du. Så jeg spikker ringer mer om på det. Jeg kan tenke, jeg hadde jo fin sko og slips og kvitskjorte, vet du. Skulle på møte, ja. Se, der ligger den, sa hun, inne i båsen, da, vet du. Og kua som hadde kalven lå jo der, hun. Og fylle huset med ufrelse. Ja, nå får du gå inn og be for den da, sa hun. Ja, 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 sa jeg. Og du kan tenke deg synet på en nyfødd kalv, vet du, som var død. Og så kresen som jeg er. Du må legge handa på den, sa hun, og be for den. Ja, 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 sa jeg. Så jeg gjør sånn, vet du. Vær forsiktig, tenkte jeg, så ikke kliner ned meg også. Det var jo så grusomt. Og ber jeg kort, bønner han de. Så plutselig så reuter kalven til og reiser seg opp. Takk, Jesus. Rett framfor øva vår. Og den har ligget død en stund. Jeg vet ikke hvordan det gikk med folket som sto der, for de så ikke jeg mer igjen. Men, og jeg tenkte ikke noe mer på det heller. Hvordan det gikk, men kalven levde, og kua var i orden. Gud har omsorg for både mennesker og dyr. Så gikk vi ned og hadde møte, da. Og der ble det pianisten i bygda ble frelst, som brukte å spille i kirka på den kvelden. Så det skjedde både inne og ute. Veldig stort. Ja. Fantastisk. Herman, og det store, jeg må bare si det enda en gang til, det er at du fortsatt har den sjelevinnergløden, da. Og så tenker jeg,
på denne kvelden her, føler jeg veldig sterkt at det mange som det vi kaller frafallende. Du har mistet den skatten du en gang hadde. Du har mistet det lyset. Du har mistet den kjærligheten til Gud. Du har også kjent at liksom, du har blitt som kaldere person også. Du kjenner det som det har skjedd noe der inne. At denne dagen her, denne kvelden, skal Gud gjenopptenne det som han en gang ga deg. At du skal få lov til å komme tilbake til den første kjærligheten. Du skal få kjenne på ny denne gleden. Mm. Halleluja. Ja, det kan være mange årsaker til, som gjør at vi mister livet i Herren. Mm. Det kan være folk som sårer oss. Ja. På grunn av misforståelser, så enkelt egentlig. For vi må vite av det at vi har ikke bare med Herren Jesus å gjøre, men vi har med en forferdelig person som heter djevelen. Mm. Han stjæler, myrder og ødelegger folk. Og det beste han gjør, det er å skape splid og utrevligheter. Så, men livet i Herren, det er bare Jesus som kan gi. Og tilgivelse fra meg, det er bare Herren som kan gi. Når jeg tar for et møte med Herren, så tilgir jeg alt. Ja. Det er en hemmelighet. Du sier at du tilgir alt, men du kjenner at det ligger i den hellige ånd. Ja, det gjør det. Mm. Ja, ja, ja. Jeg husker en gutt som var en voksen mann da. Han hadde bedt for faren sin i hele sitt unge liv. Nå var den mannen ca. 40 år. Og vi hadde vært med å bedt for litt grann da. Så, men du vet, sønn, han ber for sin ufrelste mann. Felle far, men ikke sånn. Ja. Så står jeg oppe på et tak og jobber på en pipe. Så ringer mobiltelefonen. Herman, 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 skriker han i telefonen. Hvor du skyndte deg å be for... Kan du reise opp på sykehuset nå? Reise opp på sykehuset nå, for pappa er død hvert øyeblikk. Han må bli frelst først. Jeg slipper alt jeg hadde med stygge arbeidsklær, kjørte rett opp på sykehuset, vet du. Og kommer opp der, så det stoppet de meg, sykehussøsteren da. Mm. Du kan ikke stoppe meg nå, sa jeg. Jeg kommer i embetsmedfør. Mm. Ja, da må vi bli med deg inn, og du får ikke ta i vedkommende, sa hun. Nei da, sa jeg, ro deg ned, jeg skal ikke gjøre det. Men jeg kom inn, så lå hun der, vet du, helt nesten død, ikke sant? Så tok jeg den i handa likevel. Jeg kommer ifra sønnen din, sa jeg, og vi har blitt enige om at du skal ta imot Jesus i dag. Ja. Hvis du vil det, så gi meg et lite trykk i handa di. Ja. Jeg kjente det lille trykket. Jesus. Så ba jeg veldig kort bønn for den, mens hun stod og sette øya i meg. Ja. Be veldig frelsesbønn, kort, kort, kort. Og det somna han i handa mi. Å, takk Jesus. Han somna der. Så fantastisk. Ja, det er helt... Så sterkt. Tenk en helt evighet i helvete. Ble reddet der. Takk, Jesus. Ja, det er det helt voldsomt. Altså. Herman, jeg tenker på de som sitter og ser på nå, som ikke er sikre på sin frelse. Kan ikke du hjelpe dem til å bare be, at du ber en enkel frelsesbønn? Ja, da må vedkommende... Kan du bare se i kamera der? Hvis ikke vedkommende kan folde hendene sine, ja. Så kan du bare gjøre sånn, eller si med munnen din. Ja. Kjære Jesus, tilgi alle mine synder. Ja. Amen. Det kan du be flere ganger hvis du vil, hvis du ikke har annet ordforråd. Kjære Jesus, tilgi alle mine synder. Da er du Guds barn. Ja. Da holder det. Da skriver han navnet ditt i livets bok, og din synd har han renset med sitt eget blod fra Golgata. Så enkelt, når du vil. Og andre igjen som føler seg trøtt og tung i tjenesten, for eksempel, skal du høre så enkelt, Randi. Ja. En mann på 80 år, en av Norges beste, største kunstnere, pinsevenn, han hadde gitt opp livet. Han hadde forberedt seg på å dø herfra, som brennende kristen. Han orket ikke mer. Så sier jeg bare, nå må du gi deg da, bror, sier jeg. Du skal da være med flere år, du, sier jeg, og hjelpe og inspirere meg og andre. Ja. Mener du det, Herman, sånn? Han levde i 3 år til aktiv tjeneste. Halleluja. Vet du, Herman, hvis du tar spelen med en gang nå, så tror jeg faktisk du rekker. Ja. Og så synge en sang til. Før vi sier takk for i dag. Ja, ja. Da prøver vi det. For at det er jo herlig med den. Ja. Ovan der, da. Ja, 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 ja. Hæ? Vi får se den.
Jeg tror vi skal rekke den, altså. Prøve det. Prøvningar vi møter få, og vi ofta ei forstår. Herrens vegar når han ønsker at vi himlen skulle nå. Sina barn han leder her, gjennom sorger og besvær. Men vi forstår hans vegar bedre ovan der. Ovan der, randas morgonen. Og der hemma samlas helgonen. Vi ska då fortälja om vår resa här. Ja, vi förstår hans vägar bättre ovan där. Här vi känner brist och nöd, saknar ofta hjälp och stöd. Trötta anden hungrar törstar, under öken färden här. Men vi tror på Herren Gud, litar helt ute på hans bud. Och vi förstår hans vägar bättre ovan där. Ovan där, randas morgonen. Och där hemma samlas helgonen. Vi ska då förtälja om vår resa här. Ja, vi förstår hans vägar bättre ovan där. Halleluja! Vi förstår hans vägar bättre. Jesus kommer när som helst, Randi, för att hämta sina. Här bara för 2 månader sedan så satt jag inne och skulle vänta på middagen. Potet, bestick och allt stod på bordet. Och mens vi sitter och väntar på middagen så fick jag ett dröpp. Befraktat på sjukhuset i ett nu. Dagen efter klockan 10 dagen efter. Så vakna jeg på sykehuset, fresk som en fisk. Takk, Jesus. Da hadde kona og Silvia, og det viser seg både fra India, England, flere land, pinsemenigheter i Norge, Sion Selbakk og Fredrikstad, bare det bedt for meg, altså. Fantastisk. Det lå jeg der bare, og sov, vakna fresk opp. Sterkt. Her sitter jeg. Det et under. Ja, kjempe. Jeg hørte jo at du var blitt syk. Ja. Og her sitter du jo i... Fullt levende? Dette var på søndags formiddagen. På onsdagen lide jeg i møte. Søndagen preka jeg. Du har jo opplevd å blitt helbredet. Ja, flere ganger. At jeg tenker på Jesus, han er din frelser. Ja. Og så ga han deg den hellige ånd i hjertet ditt. Ja. Og så har han helbredet deg også. Når jeg og Lise var nyfrelst, vet du. Vi delte dobbeltseng, den var 75 cm brei. Og da kommer du tett innpå. Ja. Nå hadde jeg lært at vi skulle legge hendene på de syke og be. Og Lisa hadde hatt smerter i ene beinet sitt i lange, lange tider. Så tenkte jeg, gjør det når vi skal sove, tenkte jeg, så hun ikke hører meg. For jeg syntes jeg var for dårlig til å be, skjønner du. Så lagde jeg handa der. Nå ble jeg nok litt ivrig. For jeg klemte nok litt, vet du, sånn eldstebrødrene gjør gjerne. Hva driver du med, sa hun? Jeg ber for beinet ditt, sa jeg. Da var det gjort, da, vet du. Ja. Kjære Jesus, sa jeg, amen. Og så forteller hun lang tid etterpå. Da jeg ba for henne, så for smertene ut. Fantastisk. Så jeg sier det igjen. Be til Jesus. Ja. Be, og du skal få. Ja. Let, og du skal finne. Mm. Bank på, og det skal lukkes opp for deg. Herman, da rinner tida vår ut. Ja. Og vet du, jeg tror faktisk vi rekker også å høre Ragnhild Agnell synge Fader vår helt til slutt. Ja, flott. Men Herman, det var så fantastisk å ha deg. Kjenne ilden og brannen du har i hjertet ditt. Det er evangelistenes kveld, da, så må vi si at alle som har vært med i tjenesten må komme tilbake igjen til Jesus. Ja. Ta imot Jesus igjen i liv og tjeneste. Så hele familien blir frelst igjen. Mm. Og aktiv i oppgavene sine. Amen. Du og ditt hus skal bli frelst. Innta din plass med hele ditt hus. I Jesu navn. Amen. Det var fantastisk, Herman, å ha deg her. Og jeg tror at du har fått vært med nå og tent ilden i veldig mange mennesker som bare kjenner lengsel tilbake til den
Første kjærligheten med Jesus, da. Det er jo bare Herren i et tilfelle som gjør det. Det er jo det, det er han som må gjøre verket, ellers holder det ikke. Det er bare han som må gjøre verket. Herman, da må jeg bare si tusen takk. Jo. Og nå skal vi høre Ragnhild Agnell synge Vår far i himmelen. Ja. Og da vil jeg oppmuntre deg, som har kanskje bedt de sammen med Herman her, og du har hørt vitnesbyrden, og du har fulgt med på kvelden, og du kjenner lengsel i hjertet ditt. Skal ikke du bare be denne bønnen, Fader vår, som din bekjennelse på at nå vil du gjenoppta det nære forholdet med Jesus. Tusen takk for i kveld. Vær så god, Ragnhild.